President, det er ikke vanskelig å være enig med saksordfører i at odels- og åsetesretten har lange tradisjoner, men den ble også skapt i en annen tid, som andre talere har vært inne. Men når det kommer til å gjøre den så saliggjørende som saksordfører gjorde den, så må jeg nok si at jeg blir nok så provosert. Det er en særnorsk bestemmelse som de fleste andre land klarer seg utmerket godt uten. Og hvis man ser på utviklingen av norske samfunn, fra odelsretten ble skapt, så har vi gått fra å være et agrarsamfunn til nå et samfunn som er basert på kunnskap og et tjenestebasert næringsliv, og det er svært få, en liten andel av befolkningen som er sysselsatt innenfor landbruket. Det har vært en ganske konstant nedgang i sysselsettingen i landbruket, men samtidig har næringen opplevd en sterk produktivitetsvekst, sterk utvikling av forskning og innovasjon, og har bidratt til å sikre at man faktisk produserer mer enn det landbruket som var totalt dominerende på sysselsettingen. Altså en suksesshistorie. Det er betydelig færre aktive utøvere. Det har gått fra ca. 200 000 etter krigen til 50 000 i dag, og statistikken viser en ganske forskrekkelig forgubbing og en manglende rekruttering og en masse gårdsbruk uten lys og aktivitet. Jordleie står for 40% av driften av jordbruksarealet, men sikrer at arealet holdes i hevd, og det er en viktig del av det. Men bosettingen i Distrikts-Norge i dag er mer avhengig av annen sysselsetting enn av aktiviteten på gårdene. Det viser også fraflyttingsstatistikken, som er sterkest der alternativ sysselsettingsmulighet er dårligst. Så gården kan bli en flott boplass og en ettertraktet tilleggssysselsetting, men den vil ikke lenger være hovedinntekt for de fleste. Så derfor tror jeg odelsplikten i mange sammenhenger kommer til å bli like framtredende som odelsretten. Og det er ganske betimelig med en diskusjon rundt odelsrettens plass i det norske systemet. For landbruket er i endring. Man burde være mye flinkere til å markedsføre at man er egentlig ganske flink til å takle de endringene, som jeg var inne på tidligere, men det er en annen debatt. Høyre har imidlertid innsett at det å fjerne grunnlovsbeskyttelsen av odelsretten og åsetesretten, den tiden er nå kommet. Og vi støtter derfor forslagene i Dokument 12:8 om å oppheve Grunnlovens paragraf 107. Subsidiært så støtter vi forslagene i Dokument 12:11, der åsetesretten består. Men det er som andre talere har vært inne på, så kan det framføres argumenter både for og mot odels- og åsetesretten. Den sikrer kvinners mulighet til overtagelse. Det har flertallet og representanten Nybakk helt rett i, og har sånn sett vært viktig å endre i hvert fall kjønnsstrukturen i landbruket litt over tid. Det skaper en større sikkerhet for neste generasjon, uavhengig av forgjengerens nykker. Men konsesjonsloven har jo ingen direkte relevans overfor odelsloven. Men konsesjonslovens prisreguleringer holder prisnivået nede på norske landbrukseiendommer. Det har staten og Statskog demonstrert veldig godt gjennom kjøp av Borregaard Skoger. Og så lenge odelsloven består, sikrer man at verdiene opparbeidet gjennom flere generasjoner ikke overføres til andre uten at familien kan sikre seg de skjulte verdiene. Altså fjerner man litt av usikkerheten innad i familiene. Men det avslører også mange av ulempene. Odelsloven er en del av et lovverk som hindrer nødvendig omstilling, strukturrasjonalisering og modernisering i norsk landbruk. Den er et inngrep i den private eiendomsrett. Uansett hva saksordfører og Senterpartiet framfører, så er det et inngrep i forhold til eiers egen bestemmelse over egen eiendom. Og på alle disse områdene er imidlertid reguleringene som utgjøres av konsesjonsloven et større hinder, og må fjernes samtidig eller først. At flertallet kan skrive at odelsloven bidrar til å sikre gårdbrukeren som selveiende, må jeg dermed i og for seg si, må bero på en misforståelse.
Odelsloven gir eldste barn en rett til å overta. Det ikke nødvendigvis den som best skikket. Det kan historien vise mange eksempler på. At odelslovsutvalget og flertallet kan påstå at dette en god forutsetning for et bedre landbruk og riktig eiendomsstruktur, blir en forunderlig argumentasjon. Det man kan si at det sikrer at ting består som de i en verden preget av store endringer og krav til utvikling. Altså en innlåsingseffekt, som Nybakk var inne på. Men om det så veldig riktig, det burde man i hvert fall kunne reflektere over. For omstruktureringsbehovet stort i norsk landbruk, og tradisjonelle og familiære bindinger uansett store, og så kommer alle reguleringene i tillegg og låser det hele fast enda mer. Og når saksordfører sier at odelsloven gir mulighet for de mange og ikke en rettighet for de få, så må jeg også undres over hvilket perspektiv man tar. For det klart det gir en rettighet innad i familien, men det holder jo de aller fleste andre utenfor markedet. Så jeg vil bestride den delen av saksordførers argumentasjon. Og jeg vil også spørre om han har dokumentasjon for at det kapitalen som styrer i alle andre land. Jeg tror faktisk det den enkeltes kompetanse, kreativitet og vilje til å utvikle som styrer i de fleste andre landbruksland. Sånn at som jeg sa innledningsvis, så klarer de fleste andre seg uten odelslov, og vi må i hvert fall ikke svartmale hva de driver med der, uten at man har god dokumentasjon for det. Så det et paradoks at vi tviholder på en bruksstruktur i en næring der produktivitetsveksten konstant og høy. Det betyr at arbeidet på gården krever stadig mindre, og driften blir tilsynelatende mindre lønnsom. Dette det ingen politisk vilje til å dekke opp gjennom overføringer, og det som kunne vært en god historie for næringen, blir en kilde til stor frustrasjon. Alt på grunn av manglende vilje til å se at strukturen må få lov til å endre seg naturlig gjennom friere omsetning av eiendommene. Jeg nevnte at odelsretten for mange nok mer en følt forpliktelse. Det et voldsomt oppdemmet behov for et generasjonsskifte. Gjennomsnittsalderen på eiere høy. For mange odelsretten snarere en plikt enn en rett, og det faktum at eiendommen grunnet konsesjonsloven ikke kan omsettes fritt til andre, medfører en belastning. Verdier vil bli overført til andre gjennom prisreguleringer om man ikke velger å flytte hjem. Og det et betydelig press som legges på mange unge i dag. Jeg tror det like relevant å også diskutere den siden av saken. Alle disse argumentene tilsier at odelsloven nok vil bli gjenstand for diskusjon fremover. Den skal vi ikke ta i dag, men det et riktig steg å oppheve grunnlovsbeskyttelsen av odelsretten. Åsetesretten et verdsettingsprinsipp og sikrer nærmeste ættede person til eieren i rett nedadstigende linje en rett til å overta en gård til spesielt gunstige vilkår. Denne berører ikke andre enn forholdet mellom generasjonene og overføringen av verdier dem imellom. Det altså en høyst intern familiespørsmål som egentlig regulert gjennom åsetesretten. Mange familier har sikkert behov for det, men det bør ikke lenger være knyttet til grunnloven. Til sist, odelsloven særnorsk, som jeg har sagt et par ganger. Dette skaper en utfordring i forhold til blant annet utenlandske kjøpere. Og norsk landbruk har jo vært veldig oppsatt på at utenlandske kjøpere skal man ikke ha inn, men vi ser nå at mange distriktskommuner rekrutterer utlendinger til Norge gjennom å si at det står tomme småbruk til salgs som kan tas i bruk. Og da kommer det personer inn i Norge som ikke har noen erfaring med den særnorske odelsretten. Og Dagens Næringsliv hadde på lørdag et ganske interessant oppslag, 2-siders oppslag, der det står «brente seg på odelsretten». Og det var altså en familie som av en kommune i Telemark ble lokket hit opp gjennom at man fikk kjøpe småbruk, og de hadde satt seg såpass godt inn i det at de i hvert fall hadde fått en muntlig tilsagn om at odelsretten var fraskrevet, men den viste seg ikke å holde når det kom til retten. Og det vet de fleste nordmenn, at du må få sånne ting skriftlig, men overfor et så særnorsk regelverk som odelsløsning
så vil de fleste utlendinger stå ganske rådville. Og resultatet var at de har flyttet hit, kjøpte seg gårdsbruk og ble tvunget bort ifra det igjen av odelsløsning. Så norske kommuners ambisjoner om å rekruttere hollendere eller andre utlendinger for å sikre befolkningstallene bør i hvert fall ha skapt litt ettertanke gjennom en sånn sak. Så tiden er kommet til å fjerne odels- og åsetesretten fra Grunnloven. Takk.